Hvor kan jeg finne de her posterne hen? Also Bahn- und Unge-Konferenzen war ein flott Anlehnung von unserer Arbeitsgruppe und präsentiere alle Aspekte auf Eco-Projekte. So, der war sehr hügelig, hat wie viel zusammen mit uns und präsentiere det for en større publikum. Det som jeg opplever som er artig med det, er jo det at vi får mulighet til allerede nå på et tidlig tidspunkt, der vi inne i en fase der vi samler mye data, og der det gjøres en kjempejobb rundt omkring i landet med det å prøve å hjelpe unger som strever med å være trist og engstelig. Og det det som har hovedfokus, så får vi nå en mulighet til å forklare og vise verden hva det vi holder på med. Sånn at vi var jo med i denne barne- og ungekongressen med i alt 6 postere, der vi fikk sjansen til å presentere hva det vi holder på med. Ja, prosjektet også teknisk ganske avansert. Så vi bruker for eksempel virtual reality, og vi bruker en app, og hvert av disse elementer i seg selv ganske komplisert. Så gjennom konferansen og de forskjellige poster fikk vi på en måte utdypet forskjellige områder eller aspekter i prosjektet. På en måte har vi i den studien flere studier, som alle tatt inn i en felles design. Og det var flott at vi kunne ganske godt vise alle disse sider av prosjektet til publikum. Jeg opplever jo at det er en stor, relativt stor interesse for de ulike delene av det, sant? Som det du nevner, Simon, med virtual reality, sant? Så er det jo mange som er nysgjerrig på det og ser potensialet i det, så jeg gleder meg jo til å kunne på et vis presentere noen resultater og noen funn i forhold til det her etter hvert som vi samler mer data. Ja, vi er veldig nyskapende på mange områder, tenker jeg, og det er veldig hyggelig å oppleve at, altså jeg tror mange av de barn som med i studien, de kanskje mest interessert i å ta i bruk den nye teknikken. For oss selvfølgelig det en utfordring å få alt, at alt fungerer helt perfekt og blir utviklet til det rette tidspunkt. Men når vi har det, alt er tilrettelagt, da det også hyggelig å se at det blir tatt i bruk. Og at mange opplever det som på en måte nok en annen tilnærming for å jobbe med forebyggende tiltak, og så sett ble prosjektet mye mer spennende også for deltakerne. Og ikke minst gruppeledere, for det er en viktig del av studien, nettopp det å prøve å optimalisere tiltaket, sånn at det blir, at vi kan anbefale en, skulle du si, minst mulig intervensjon, da. Sånn at menn med som gir effekt der for det er jo noe av problemene i en travel hverdag rundt omkring i kommunene, det at det er alt for mange oppgaver og det å på et vis gi tilbud som har effekt, men som koster minst mulig, er jo noe av det som virkelig er viktig her. Ja, i den studien vi løser oss på en måte gradvis fra den litt mer tradisjonelle tilnærmingen i faste grupper og tilby varianter av en og det samme intervensjon, men på en måte i forskjellig grad av tett oppfølgning. Så vi gir også foreldrene da på en måte valgmuligheten om de vil være med i en gruppe, mer tradisjonell, eller om de vil lære eller få ny kunnskap gjennom selvhjelpsbrosjyre. Det samme har vi også da med forskjellige varianter av selve intervensjonen som de barna får, hvor det også mulighet å lære deler av kursinnholdet via web, i stedet av å delta bare i en gruppe.
Så vi lager på en måte forskjellige blandinger av de samme innholdskomponenter og finner ut hvordan det fungerer i praksis og hvilken effekt man kan oppnå og hvilken kombinasjon som er den beste, rett og slett. Ja, vi har jo, websiden er jo, ble jo jævlig oppdatert, og der har vi lagt ut de poster for å også dra litt nytte av at det er en poster, så at det er tilgjengelig over lengre tid, også nå når konferansen er avsluttet.